PharmaXet presenteres av Farmasiet, levert av Portobuddy, Lean Lime fra tights.no og Frisk. Hvordan var det på Gustablikk, Elia? It was amazing. I love the mountains. Jeg var jo forbannet på deg da, for vi var Hvorfor jo på jobb. Nei, for at vi var i Kristiansand på jobb, hadde det turné, og jeg har hatt sånn, vanligvis er jeg ganske god på å unne folk ferie. Ja. Men det siste så har jeg vært sånn, når jeg har sett folk på hytte eller i syden og sånn, så er det sånn, fy faen. Ja, du blir forbannet. Forbannet. For da sitter du oppe i Nydalen, eller på Fornebu, og gråter, og sier, ni. Riktig. Hvordan var turen? Var det noe spennende som skjedde? En klassereise som vanlig er jo på en måte for en veldig, veldig ekstremt enkel, ydmyk fyr. For dette er veldig sånn rikmannshytte. Veldig! Oppe, up the chain, 1%. Men når du sier veldig, så ser jeg for meg slott med liksom... Nei, det er ikke slott, men det er bare sånn, du bare ser at her er det skifer, og her går det unna på en måte. Ja. Vi skulle spise middag, sånn, litt sånn hangover middag på søndag, og de er så flinke og nydelige til å lage mat, og de bare, det blir bare noen rester i dag. Jeg bare, å herregud. Restet for meg er jo pytt i panna og hakka opp kerbis. Om det er rester. Om faen, og bare ta noe egg oppi på en måte. Og kavring med surmelk. På bordet så kommer jo, du kan få bildet av det her. På bordet så kommer det burrata, pasta med scampi, og rundstøkke med parma. Det er ikke lov å kalle dette restemiddag. Det er restemiddag! Nei. Restemiddag? Altså, dette der, det er jo et kongelig måltid, for faen. Det er det! Og det er med jeg sitter på hjemme og later som at jeg er med i dette, og du ser at det smøret der, det heter presidentsmør, som er sånn, ja, med sånn, er det godt, eller med sånn er det... salt, veldig digg. Men jeg kødder alltid med... At, du må ikke tulle for mye med smør. Nei, men jeg kødder alltid med at en dag så skal jeg komme opp på hytta der, så skal jeg smelle bordmargarin på bordet og si, se her, jeg har tatt med meg eget... Dette er restesmør. Jeg har tatt med meg eget smør, ja. Jeg er sulten, jeg kan ikke spise før i morgen, fordi at jeg har kveldspise, fordi jeg skal på Lindmo. Du skal faen meg på Lindmo, en launcherbok. Ja, lanserebok, jeg er nervøs for det. Fordi at sist, når jeg har vært der før, så har jeg vært der sammen med deg. Som alltid er veldig gøy. Men i morgen skal jeg være alvorlig lanserebok. Men ja, jeg har bestilt meg antrekk, som du jo ser her. Hva synes du om det forresten? Ikke sant? Yes, det som slår meg. Det er håndsydd fra Marrakesh. Ja, det synes jeg er artig. Det kunne vært håndsydd på Fabric. Spydeberg. Nei, jeg bare tullet. Nei, jeg synes det er artig. Ja, men jeg gleder meg til det store antrekket. Jeg synes det er flott, ikke sant? Noe håndsydd greie. Men så har jeg bestilt, og så har jeg vært stresset for det, for at innspillingen er i morgen, og så fikk jeg sånn del DHL-warning i dag, der måtte spore pakken, og så står det kryss, unntak, og så har jeg ringt DHL, så står det fortsatt tolla i Marokko. Men du kan tenke deg, Morten, at noe antrekket er så støkt, at ikke engang tolla har igjennom. Det er ikke støkt. Jo. Men dette her er jo sånn som man ikke kan si til andre enn... Kan si det til deg og folk, men det er helt krise at jeg ikke har antrekt Lindmo-mora. Altså det er sånn, ja, det skjønner jeg. Det friker jeg ut av. Ja, det skjønner jeg. Det er en... Det er som at jeg hadde hatt 40 feber, på en måte. Ja, ikke sant? Jeg hadde jo bare dukket opp på en måte en enkel hettegenser og la på en måte personligheten min snakke for seg. Men jeg skjønner at jeg det må ha håndsød... Jeg synes ikke det er lov å stille hettegenser på Lindmo. Nei. Det synes jeg... Jeg har gjort det. Ja, jeg vet. Jeg synes ikke det er lov. Vi var en stor suksess. Så bra. It was a huge success. Men jeg har jo, altså, jeg må kanskje tenke, jeg har jo noe kjært til Skal vi danse, for der har jeg jo også... Ja, men problemet er, Morten, at det eneste jeg vil at du ikke skal gjøre på Lindmo, det mener jeg, du skal ikke grine. Hvorfor ikke? Fordi jeg blir så flau, og nå har jeg gått Skal vi danse etter i sømmene, og har sett... Nei, det orker jeg ikke. Ikke snakke, Morten, for jeg får ordentlig vondt inni meg. Jeg har ikke sett på deg. Altså, her, nå skal jeg bare vise deg hvordan du sitter i Skal vi danse... Og lar ting handle om deg selv. Se på det her. Jeg blir... Ja, men jeg får elveblest, skjønner du. Hale på Lene i... Nei, nei! Den sitter med tårene i... App, app, app! Morten! Jeg begynte å grine. Altså, jeg er rørt selv. Det er kort vi blir den gruppen, ass. Ja, nei, jeg bare gråt masse. Og jeg er veldig glad i jentegrupper, ikke sant? Å, herregud! Samme, å, herregud! Jeg ble så... Der sitter han! Og det er noe om den historien. Jeg får bare liksom skrike under versen. Liksom, folk behandler liksom deg som er liten, og du bare kaster seg fra skanse til skanse, og har ikke noe trygghet i deg. Jeg bare synes det er helt forferdelig, og så tar du det ut på dansegulvet. Det var jo rørende. Er det ikke kjempefint at jeg... Altså, jeg gråt så mye. Myra som snakket om... Vanskelig oppvekst. Jo, det er absolutt. Og Sia og dans. Mm. Fyllesjuk var jeg også. Og da ble jeg følelsen. Ja. Nei, det er bare det at jeg, det når du, der du sitter i toppene dine på en måte og er veldig søt, det er ikke det med bare... Men det er nydelig at det er grå. Det er noe, så gøy, da. Det er noe når Myra står der litt sånn, og du er sånn, jeg bare, du har hatt det helt forferdelig, og jeg bare, jeg bare synes det er helt nydelig. Trine og Berete. Ja. Litt mer ankelbevegelser, men synd at du er bare i foster igjen. Ni. Du skjønner greia.
Jeg skal gråte i det programmet til noen kaster meg ut. Jeg elsker å gråte Skal vi danse. Da skal jeg bli så rørt da. Men det er kanskje, altså folk har sagt til meg, hvorfor er du dommer i Skal vi danse? Du kan ikke dumme dans. Nei, men jeg kan mye om følelser. Jeg gråter. Dans treffer meg, og jeg blir rørt. Det at du sier liksom setningen, dans treffer meg. Ja, det er jo tydelig. Jeg sitter og bulker som om jeg har sett mormora med å bli henrettet. Jeg har kjent deg i snart 10 år. Aldri har hørt deg si, dans treffer meg. Altså når du har stått på det dansegulvet, jeg har sett deg i Stiv Stokkehomo. Ja, men jeg elsker ikke å danse. Jeg skal gråte når du er med, hvis du ikke sier nei for 12. gang. Ikke snakk til meg. Nå skal vi danse. Snakk til meg. Nå skal vi danse. La oss få inn de jævla gjestene når jeg er lei. Hun ene, hun er ledestjerne og matriark i favorittradioprogrammet mitt, med all respekt. I tillegg så er hun ganske tett knyttet til deg, både geografisk og karrieremessig. Hun andre, hun har legenda seg til i 2 sesonger av Paradise Hotel, og nå skal prøve noe nytt, nemlig å date noen som ikke er blodkriminell, og i tillegg gjør det på TV i Ungarn. Erlene og Tara, kom inn! Det går så spennende! Leser igjen! Ja! Leser! Å, det er heilig! Jeg må bare, kanskje hvis dere hørte på nå og tenkte sånn, hun skal for en gang skyld ikke date noen som er blodkriminell. Det var litt hardt å si det i starten. Hvor mange kriminelle har du datet, Eileen? Nei, det har blitt noen da. Ja, for det er mange kriminelle i Sarpsborg. Ja, ellers så blir de det liksom. Ja, det blir det, ja. Når det blir sammen med deg. Når det blir slutt. Men hva slags kriminelle snakker om det? Nei, det... Tenk, vi snakker ganske hardt kriminell, liksom ettersøk. Eller har du stjert noe smågodt på Kiwin? Nei, det er vel noe imellom deg, tenker jeg. Vegard, du har gledet deg veldig til i dag. Hvorfor det? Ekstremt. Ja. Jo, fordi at det er to mennesker så, who I adore, first and foremost. Tara er jo på en måte, jeg elsker å sitte med folk liksom, fra Stokke. We are well connected. Mm. Way back in the day. Went to the same primary school, the same middle school. Primary, same Rematusen. Same Rematusen. Same ramp outside of Rematusen. Absolutt. Ja, og Eileen er en... Nydelig legende fra Sarpsborg. Ja. Eileen har snakket mye fint om opp igjennom. Ja, men jeg har det, men det er bare for at jeg bare føler jeg elsker de mennesker som bare, hun er sånn som hun er, og sånn er det. Hun er ikke gæren. Jo, litt, selvfølgelig. Hun er gæren. Men du er sånn charmerende gæren, og det liker. Charmpølsegæren. Men bare snakke litt om dere to, for dere to lagde jo Tara og Vegard på NRK. Det husker jeg godt, fordi at vi jobbet sammen da, og det var jo en litt sånn bøssete NRK-serie. Gud. Bøssete NRK-serie? Ja, det var liksom, folk snakket, altså det var jo ganske kult. Hva husker dere best av det? Var det så kult den gangen? Tara var kult den gangen. Nei, men det har jeg fortrengt. Jeg prøver å fortrenge det hvert år. Men det var jo et program hvor Vegard liksom skulle hjelpe meg å bli en bedre versjon. Ja, for du var ganske dårlig, eller? Nei, ting var jo ikke liksom onkelstelt, da, det man sier som på bøgda, men det jeg husker mest, og det vil jeg gjerne si unnskyld på, Vegard, for jeg har tenkt mye på ettertid. Jeg var så utrolig kjip mot deg. Nei, slutt! Jo, det husker jeg jo, faktisk. Ja. Nei, husker du det, Erlend? Nei, jeg bare... Jeg husker streng, akkurat... Liksom. Ja, litt sånn. Litt men det var litt sånn som Vegard Amart Motten nå. Ja. Riktig, ja. Riktig. Så det har liksom bare, bare overført. Og det vil jeg bare beklage. Nei, det går så fint. Få kjeft nå. Okay. Bare kjeft, og så tar du mot det unnskyldningen. Ja. Nei, altså, jeg husker det ikke... Jeg husker at du var streng, men det var jo bare gøy. Problemet med det programmet var jo at det var jo at den blinde fører den blinde. At det var sånn, jeg hadde full kontroll. Jeg var 19 år, akkurat flyttet til Oslo, full av angst. Og det var lå med 40-åringen fra Grindr, på en måte. Det var jo ikke et godt... La oss se et lite klipp fra Tara. Nei! Ha på deg treningstøyet. Og så går vi ut, og så viser vi verden en Tara med treningstøy. Hvorfor har du på deg den? Det ser ikke bra ut. Jo. Se på deg, da! Du har jo tight kropp. Vegard, jeg vil gjøre det, men jeg tør ikke. Jeg synes det er dritskummelt. Nei. Jeg føler det som det er verre hvis du bare sitter her liksom og tenker på at du skal. Ja, det er mye bedre. Ut, komme seg ut. Do it. Åh, se her da. Nå ser alle på meg. Det er så flaut, Vegard. Det er så flaut. Åh, fy faen! Tara, hva var du sa mens du stod på deg? Det jeg husker der, ja. Og det kan se ut som det er skuespill, men jeg var på ekte veldig, veldig lei meg for at jeg måtte gå ut i treningstøy. Ja. Og jeg husker at jeg synes, du synes også det var kjipt, fordi du synes det var skummelt når jeg var i dårlig humør. Jeg synes det var kjipt. Du vet,
jeg kjenner meg nesten ikke igjen der, men altså, jeg husker det så godt når vi gikk ut på Bislett, midt på Bislett, midt i liksom rett ved stadion, og hun går ut og er sånn der, hei, her er jeg! Og så står det sånn Laila på trikkersiden og er sånn, er det meg du ser på? Du kunne tenkt deg at det ikke fantes på internett, eller står du godt i det? Jeg har sendt en mail til NRK og spurt. Jeg har spurt noen om det er mulig, fordi jeg tenker at en dag skal jeg få barn. Ja. Er det kanskje så ille når man ser på den? Det er ikke så ille egentlig, men jeg er jo litt selvvis. Jeg husker på en måte ikke, det der husker jeg jo, men det er mye annet. Dette er jo fordi at altså, dere lagde jo det programmet fordi dere hadde en oppvekst sammen. Hvis du ser tilbake på oppveksten, hva er det gøyeste minnet du har fra oppveksten med Tara, Vegard? Men meg og Tara hadde jo... Det er det jeg elsker at det er sånn, vi... satt liksom og sigga på en rampe på Rema 1000. Tror du har noen sms'er her, faktisk? Ja. Jeg tror vi kan få det opp. Jeg fant noen gode meldinger, Vegard. Jo, jeg tror vi har noen sms'er her. Nei, hva står det? Jeg har ikke sluttet helt. Trapped ned, da. Det er bedre. Jeg kjøpte den første snusboks i går. Jeg har fortsatt pakken du kjøper til meg på Statil i januar. Det er så mye mindre risikabelt, både med helse og det å bli oppdaget. Det er sånn at jeg prøvde å gå gjennom gamle meldinger for å se om det var noe hyggelig. Fordi vi tekstet jo mye. Ja, ja. Men det eneste jeg fant var hvordan få tak i sig, hvordan skjule siglukten fra foreldrene sine, og hvor mange sig som har bra tanndagen. Det er det eneste jeg pratet om. Sigger du fremdeles? Nei. Snuser. Hun fikk meg til å slutte etterpå. Men du... Ja. Jeg holder stand, ja. Det er ikke bra i det hele tatt. Eileen, røk. Nei, bra, Eileen. Eileen, du er med i Ungkaren. Er da frister inne der. Jeg skal sjekke opp Alexander og Amado. Det er to ungkarer i år. Er du god? Altså, dette er jo et program som handler om å date. Er du god på å date? Nei. Nei. Hvor dårlig er du på å date? Det er ikke det, altså. Jeg er ikke god på det. Ikke god på det? Nei. Hva er litt? Ja. Hva da? Vi skal spørre om det sammenførte. Hva er den verste date du har vært? Nei, vi var en tur i Barcelona. Ja, fordi du drar på date i Barcelona. Ja. Nei, vi var på venninnetur med lastene i Tinder, skulle få oss noen venner da, vet du. Barcelona. Ja. Og så ligger vi på stranda, litt brisen, så får jeg bare sånn der, are you up to some kinky shit? Jeg bare, ja, hva da liksom, hva mener du? Ja! Og så, så sender man en link med masse sånn BDSM-rom. Og så tenkte jeg bare sånn, jeg har jo vært litt nysgjerrig på det her. Kanskje jeg skulle prøvd. Så sier han, ja, jeg henter deg med motorsykkelen min om et par timer, og jeg liksom, herregud, motorsykkel og stas, liksom. Herregud, skulle du bli slått i rommet? Ja. Han kom med en bitteliten scooter, med to sånne bøttehjelmer, og kjørte 50 minutter ut fra Barcelona. Nei, du kødder. Nei. Og der satt du? Der satt jeg i vippende fløya. Og... Men hva skjedde når scooteren stoppet? Nei, det stoppet jo der vi skulle da. Og det var en BDSM-rom? Ja. Hva gjorde hva skjedde det på den? Nei, i sentrum. Vi var litt utenfor. Hva som skjedde der. Ja. Jeg blir nysgjerrig. Nei, jeg fant ut at jeg liker røff sex. Du holder det også. Eileen, det er kjempebra. Men datinga går litt bedre i Ungkaren, ikke sant? Ja. Ja. Jeg tror vi skal se på et lite klipp fra Ungkaren, hvor Eileen er med. Og så kysser han meg. Det var veldig hyggelig. Herregud. Nei. 31 år, liksom. Nei, ja. Herregud. Jeg gleder deg. Første kyss her inne, så det er klart det. Det er litt sånn, oi, der var det i gang. Utviklingen vår går oppover. Så det er bra. Herregud, da er jeg 14 år, eller? Det er veldig kult. Eileen, jeg har lyst til å se det klippet hvor han kjører deg 15 minutter på en skuter. Etter å kysse her. Den BDSM-bordet var der var i hele. Hvor du finner ut at du liker røff sex. Ja. Det orker jeg ikke. Det er veldig koselig. Han er pilot. Dette er veldig koselig. Men var det alltid like koselig, eller var det mye drama i... Nei, jeg koste meg, altså. Ja. Du gjorde det, ja. Var det ikke noe slåssing der blant damene? Altså, var det noe pupperiving, liksom? Ja. Men altså, opplevde du at de andre damene var sjalu på deg? Eller? Jeg vet ikke om sjalusi, men det er jo klart at det er to menn der og masse jenter. Ja, det er ikke veldig populært å ta det første kysset. Men lå noen med de ungkarne der inne? Eller gjør de ikke det? Jo, vi lå masse. Nei, vi så dem jo så vidt.
Det sov så vidt. For det knuller så mye. Ja, nei, vi så dem så vidt. Vi ser dem jo bare på date. Jeg synes det sov jo så vidt. Det var, ja, det... var det dere drev på da? Nei, det var vel egentlig det vi gjorde mest. Oi. Jeg tenkte spørre dere to om hjelp, for dette er jo to jenter du hører på. Vegard har jo sagt i podcasten for så vidt at han har lyst på kjæreste nå. Sier at han har lyst på trønderkjæreste. Jeg foreslår jo eldre mann med skjegg som ikke ler av han. Hva tror dere? Altså, hvilken kjæreste, Tara, du kjenner jo han godt. Hvilken mann tror vi skal finne til Vegard? Jeg tror du er veldig opptatt av folk som har ting på stell, Vegard. Er det feil å si? Nei, det er ikke det. Der knekker jeg bare sånn, ting på stell. Nei, Gud, så flert. Men du har alltid vært veldig sånn, og det mener jeg, det sier jeg med kjærlighet, og det er jo på en måte en bra egenskap i det, at du liker at ting er liksom årene og sånn. Men jeg tror kanskje at du skal liksom utfordre det litt, og få noen som, fordi du har ting på stell, som en gang du får noen som andre, som, jeg tror det bare kommer til å bli en sånn konkurransegreie mellom deg og partneren din. Da. Jeg tror du trenger noen som, for at du slapper deg litt. Rufsette fyr. Fortig fra Moss, liksom. Nei, ikke helt der, da. Er du men, ja, litt sånn rampet, ja. Ja. Jeg skal ikke ha noe ramp. Ja. Jo. Vet du hva, dette har jeg ikke tenkt på. Det er et jævlig badboy til Vegard. Ja. Det er veldig gøy at dere tror at jeg har ting på stell. For da må du ta litt ansvar. Og... Kanskje noen av de kriminelle Eileen har datet fra før av, send de i retning stokke. Ja, men jeg kan godt være innom en kriminell. Det er ikke det, men det er bare jeg vil ikke havne på en måte i et kriminellt miljø. Nei, miljøet holder vi oss unna. Hva med en dame? Det er jo en stor drøm. Gjordert han, han blir streit, ja. Ja, det hadde vært veldig hyggelig, altså. Eileen, du var i en podcast der du snakket om at du og søstra di har brutt kontakt med foreldrene deres. Hvordan er det, liksom, det å være voksen og bryte kontakt med noen som står deg såpass nær? Nei, det er, hva skal jeg si, det er ikke ønskelig, da, om jeg kan si det. Og mye, mye tyngre enn hva det høres ut. Ja. Ja. I praksis så er det er vanskelig. Man er lojal til foreldrene sine uansett og alltid. Men det skal en del til for at det... Hva er det verste med det? Det er jo det å ikke ha foreldrene sine der, da. Ja. Ikke kunne ringe hverandre, lure på hvordan de har det. Bor de også i Sarpsborg? Ja. Bursdager, jul... Hvordan, for det må jo være helt... Altså, jeg tenker for det er helt kutt. Ja. Helt kutt. Hvordan var liksom første jula uten foreldre? Det var helt forferdelig. Da fikk jeg mitt første angstanfall noen gang. Tara, du mistet faren din tidligere i år. Jeg brøt også kontakt med han. Ja. Men det er jo altså, det, det vi måtte ha med. Altså, hvordan var det å plutselig stå uten pappa i livet? Jeg tror det er litt som du sier. Jeg tror, nå er det jo bare et par måneder siden pappa døde. Ja. Jeg tror det er det første året som er verst. Fordi da skal du oppleve alt på nytt uten... uten den første jul uten pappa. Nå feirer jeg ikke jul, da, men det er den der... Høytiden. Alle ting som man vanligvis gjør med familie. Første bursdag uten far, som du sier. Første fylangst uten... Første du på glattsel uten far. Neida, jeg tror det går fint, men jeg tror det er verre å vite at de er der, men ikke kunne ha kontakt. Fordi det er jo en sånn, som du snakker om, at barn er ekstremt lojale overfor foreldrene sine. At når du først tar kontroll. Ja, det synes jeg er sykt imponerende. Jeg synes flere burde gjøre det. At man først tar den kontrollen over sitt eget liv og sier nok er nok. Det respekterer jeg veldig. Ja. Du kan feire jul med meg, Eileen. Ja. Fedreløse, fedreløse alternativ jul. Ja. Ja. Det blir ikke noe mat, da. Men, altså, men du satt igjen med en ganske spesiell arv. Ja. Ja. Arvet i gjeld, og så arvet jeg også en restaurant. Pappa drev en pizzarestaurant med min mor i 20 år. Ja, ja, pizza Vera på VR som var legendarisk. Men drev de den frem til han døde? Ja, ja. Min far fikk jo hjerneslag, så han fikk jo det på jobb faktisk. Og jeg tror i hvert fall han jobbet så mye. Så nå har jeg, tatt over den restauranten. Og det er jo veldig... Har du sett The Bear? Skal se det, står på lista faktisk. Ja. Jeg skammer meg over at jeg ikke har sett det. Jeg føler at det er liksom fattig med The Bear, da. Ja. Det er ikke helt det samme. Jeg er ikke noen sjef, har jeg funnet ut av. Jeg er ikke noen ledertype. Men har du flyttet hjem og driver pizzeria? Jeg har ikke flyttet hjem, men jeg driver pizzeria hver helg, og så driver det økonomiske rute. Men jeg, av alle personer, burde ikke få det ansvaret, hvis du skjønner. Nei. Det er, men sånn er det da. Sånn er, det er det jeg mener. Du bare hoppe i det på en måte da. Fy faen, du blir voksen på en dag, ass. Ja, Gud bedre. Mm. Så jeg skal gjøre den pizzashoppen til en... Til hvis man drar da til Pizza Vera i helgene, er det sjans på å møte deg der? Ja, ja, absolutt. Ok, dette her, dere som ser på, det blir Pizza Vera. Skal vi ha en liten appell her? Velkommen til pizzeria. Det kan jo en Vegard dukker opp. Det kan, absolutt. Meet and greet. Ja, meet and greet. Hver gang jeg var, altså de gangene jeg var på Pizza Vera, så fikk vi alltid gratis brus av faren til Tara, så det var helt nydelig. Han ga jo. Tara, da får du slutte med det. Det er bra. Nei, jeg har ikke sluttet med det. Vi gir fortsatt gratis brus. Eileen, du blir kjent via Paradise. Tara, du hadde podd om Paradise. Snakket du mye om Eileen der?
Jeg snakket litt om Erlén. Jeg hadde en veldig nisjepod med noen andre. Mm. Og da analyserte vi Erlén. Og vet du, det, som jeg sa i sted, Erlén, du Norges beste reality-deltaker. For du har hatt flere sesonger hvor du, liksom, du har utviklet deg på en måte. Begynte som mild og veldig søt. Der du er mild og søt. Mm. Ja. Kom tilbake til sesong 2. Så blod på tann. Hva skjedde der? Ja. Alle skal få smake. Og du, faen, du vant jo. Du vant jo, Perra. Ja. Vi har en vinner blant oss. Men siden vi har to Paradise-eksperter her, så tenkte jeg vi skal ha en Paradise-quiz. Du skal også få være med. Det er ikke så mye premie å banke, men her kommer noen spørsmål om å svare riktig. Å, herregud. Ok, hvilket sitat er... den er enkel, hvis dere ikke kan den, så... Ja, Erlend. Liv er et lærer, du må ikke lære. Liv er et lærer, man må alltid lære. Spørsmålet var, hvilket sitat er Mario Indran mest kjent for? Svaret er... Liv er et lærer, man må alltid lære. Et poeng til Erlén. Det var diskusjon om det var dette, eller om det var «Jeg ønsker meg en dame å avslutte livet med». Yes. Det ligger på en god andre plass. Ok, hvem vant første sesong av Paradise Hotel sammen med Petter Pilgaard? Ikke Nanna. Nanna Therese. Nanna ble kastet for mobba. Du var borte i det, tror jeg, på bokstaven. Nanna ble kastet for mobba. Margrethe. Nei. Ok, vi ser på hvem det er. Benedikte. Ja! Benedikte Valen! Nei, gud, sa meg! Nei, gud, Petter Pilgaard har ikke forandret seg en dritt på 20 år. Nei, hun... Men hvordan, hvor i helvete ble det da? Hoopy-hoop? Hvor ble det da? Hoopy? Ble jo kvert av sine egne ringer da. Ok, du får et halvt poeng faktisk, Vegard. Hæ? Du sa Benedikte. Så... Ja, men det jeg så da, ja. Ja, ok. Hvem var den første som knuste kula i en finale? Tara. Eileen. Aurora. Tara? Aurora. Vidar Lill. Få se. Ja. Nei, gud, hva heter han igjen? Miguel. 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 Søte Miguel, han var så skuffet. Ok, neste spørsmål. Hva heter denne Paradise Hotel-deltageren forandret seg litt? Isabel Rad. Ja. Ja. Å, gud. Tara, Isabel Rad. Isabel. Det er nydelig. Det er, og siste spørsmål er, hva er kallenavnet på denne deltageren? Bygdegutten, bygdegutten. Hallo, det var det han det var Erik. Grusing, Taralina yes. Hvor ble det han da? På bygda da. Han jobber sikkert som elektriker. Det tror jeg. Jeg vet ikke, men uansett, godt jobba. Tara vant konkurransen. Veldig glad dere på besøk. Eileen, masse lykke til med ungkaren. Lykke til med alt annet. Tara, jeg skal fortsette å høre på deg med alle respekt. Hvilke andre planer har du om dagen? Er det noe pizzeria? Det er pizzeria. Folk, kom og besøk Pizza Vera i Stokke. Jep. Ja, det er bare å komme. Vegard dukker opp. Jeg dukker opp. Vegard dukker opp. Og Eileen kommer. Og Eileen kommer også. Du tar Horten Moss, rett ned. Rett ned. Bastefossen. Kom dere ut, vi skal baksnakke dere. Ok, takk for det. Vi skal det. Vegard, da skal vi ha en frisk debrief. Snakker jo om SNM. Ja. Da må man ha frisk. I mein frisk! Hva skulle du få ned? Det er så gøy at vi er så fittete at vi er sånn, herregud, vi må ha oss en frisk før vi baksnakker, altså. Jeg baksnakker alltid med god ånde. Jeg synes det er så deilig at det er sånn kulle. Man baksnakker med dårlig ånde, Det er faktisk ikke gøy. Det er klart. Å, fy faen, så jævlig hyggelig. Sorry, det er en av de jeg koser meg så mye, og så er det så hyggelig med Tara. Så vi ser hverandre veldig, veldig sjeldent. Så det var bare veldig, veldig hyggelig. Men det er veldig hyggelig, fordi at Eileen er jo... Det er så gøy, for jeg har møtt henne før, og hun er så artig, men hun er så stille. Hun er kjemperolig. Men det jeg sier er så koselig. Ja, men det er det. Det er der jeg vinner. Det er der jeg vinner. Fordi hadde det ikke vært noe innhold som kom ut på en måte, hun kan si det så stille og vil. Hun er så søt og bare sånn... Ja, men jeg ble jo med på den skuten, jeg. Jeg lærte at jeg likte litt røvsex, da. Ja, ikke sant? Det er det som er kjempebra. Det er der jeg vinner. Jeg elsker han for det. Tror du han blir sammen? Jeg har ikke hørt en sladder, for det er jo spilt i noen kvart for lenge siden. Hun date jo da... Tror du hun vant? Jeg tror det. Jeg tror ikke det. Nei, det tror ikke jeg. Jeg tror hun kommer til å finne en nydelig Torbjørn fra Sars. Tror du? Ja. Synes han ble litt for slask. Hadde han selv litt med noen med kjæreste? Nei, kanskje ikke. Nei, jeg tror ikke hun... Hvilken kjæ Jeg tror ikke hun ble sammen med Sleskesen Norwegian pilotkaptein. Han er ikke kaptein. Er han pilot? Pilot, ja. Og jeg tror, oi, herregud, jeg var sikker på at han var stewardess. Nei, ikke stewardess, nei. Pilot. Okay. Det er gud så nydelig. Og Tara, og det er jo som... Jeg fikk så angst av å se Tara og Vegard at jeg, fy faen, jeg tror ikke folk skjønner at det her er liksom i 2016. Det er gøy at du var liksom... 2015! Du var en slags mor, men hun var sånn... Jeg tør ikke gå... Hun sa jo det selv da. Hun sa jo, dette er grusomt, mens jeg så på det. Hun sa sånn, det så ut som skuespill, men det var ekte. Hun hatet det bare. Hun hatet det. Det er jo det som er rære. Tara var jo i den perioden hvor det var litt mer sånn...
mørkt på en måte. Og så skulle jo jeg liksom få henne ut av dette. Det var litt for la Linnea leve på en måte. Men det var, så hun ble ordentlig sur av å gå ut i treningsstudio på Bislett. Det var sånn, da fikk hun lyst til å skyte noen liksom. Spesielt meg. Men hun er jo, man skal jo ikke snakke om utseendet til folk, men hun har fått glow up, eller? Hun så jo helt fantastisk ut. Ja, så veldig nydelig. Vi skal ikke snakke om utseendet, men la oss gjøre det. Men før var jeg litt sånn sint i kåpe, nå var jeg glamurøs i dress. Det gjør meg bare så glad å se at hun på en måte thriver, og så var det så jævlig liksom, å høre om pappaen, for jeg vet at hun har alltid hatt sånn, så utrolig sånn, alle har angst for å miste faren sin, men det har alltid vært veldig sånn, hun er litt sånn som meg, med en gang liksom moren din ringer, så er det sånn, hallo? Du tror at noe har skjedd altså, på en måte. Ikke, ja, så, men hun er faen meg et sterkt menneske, hopper inn, sitter da i liksom uniform på pizzerien til pappaen på en måte. Og dealer med gutta, Petre. Og dealer med gutta og holder det gående. Jeg må jo bare si, Tara er jo en av de, altså, det morsomste mennesket jeg kjenner. Ja, ja. Og hun fortjener jo all success that comes her way. Det er jeg enig i, og hun er... Jeg bare elsker at Helene på en måte har blitt kjørt av gårde på en jævla vespa, og så bare spiker opp etter en vegg og hjelper. Jeg synes det er nydelig, og så tar jeg fly hjem til Sarpsborg etterpå. Det er faen meg som å høre Morten Hegseth på ferie i Berlin. Jeg bare sier det nå. Vegard, god og frisk debrief. Nydelige gjester. Vi ses neste uke med to nye gjester. Eller tre. Jeg vet ikke. Eller tre.